Jeg heter Lisa Teige, og jeg er 19 år, og skal spille Amalie i Battle. Jeg kjenner jo at jeg kjenner meg veldig igjen i det Amalie går igjennom. Amalie blir liksom dratt i to retninger. Det er liksom to forskjellige miljøer. Og jeg synes kanskje om det Amalie sniter litt med å liksom fortelle om at hun har møtt et nytt miljø, møtt nye folk. Og jeg tenker at man blir aller mest sårbare når man har det vanskelig, så er det mye vanskeligere å si ting. Alt blir bare vanskeligere, det bare hoper seg opp. Det er veldig mye med å akseptere og finne sine retninger da. Hvem er Mikael? Hvem er Mikael, Amalie? Er det han som er treneren din? Nei. Jeg delte, ja. Du har fått trene hjemme hos meg. Du deler på meg ikke en shit! Du deler ikke noe annet enn dårlig stemning, kanskje du innser det?